Hei og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det dagen før jeg skal på Trondheim Rocksted rocke- og metalfestival i Trondheim. Beklager at hvis det suser litt i bakken, det er bare varmepumpa som er på å dure litt. Beklager det. Men jeg tenkte å ta det dagen før nå, for at det starter så tidlig at jeg rekker ikke å få filma noe før jeg drar. Så derfor så tenkte jeg bare å gjøre det nå. Og så kommer det til å bli alle 3 dagene. Men hvis ikke kommer det fra alle 3 dagene som festivalen er, da, i vågen her, så får dere se det. Får dere med at det kommer en beskjed om det hvis ikke er fra alle 3 dagene. Så håper jeg du følger med og koser deg med dagens vlogg. Tusen takk for at du så på denne vloggen fra Trondheim Rocks. Husk å like vloggen hvis du likte den, og like vloggen her hvis du ikke har gjort det fra før og likte den. Og så tar du og abonnerer hvis du er ny og ikke har gjort det fra før, og så tar du og trykker på varselbildet. Da får du varsel når jeg legger ut nye videoer. Så gjenstår det for meg. Husk å følge med meg, kan gjøre neste på kanalen min. Over og ut!